好，慢来哈。Ja. Putt den nedi først. Ja. Så må du ta vannet. Så la vi opp med vann. Sånn. Så er selve skyteapparatet nedi. Mm. Og så skal du ha den i. Så kommer toppskuddet her. Få se toppskuddet. Ja, så ser jeg ut som en liten hagelpatron. Ja. Sånn. Og selve tennstempelet er her. Så det fungerer egentlig som et gevær. En pistol med tennstempel som setter av toppskuddet. Ja, kan stå der nede. Vi skal vel stå der nede. Ja. Ja. Ja da. Det skal stor kraft her nå til å få dette gå av. Her drar vi ut da et slagstempel. Ja. Som er fjærbelastet, og når snoren utløser, så slår det inn, treffer en kon på tennstempelet som da går ned. Får skuddet til å gå. Perfekt. Fornøyd? Ja. Ja, det var veldig bra. Du ser deg kreftet, Arne. Ja, det ser jeg. Såpass stor stein. Den er kløver. Ja.